Har du noen gang vurdert å gi videotilbakemelding på spørsmål fra studentene dine? Det er en praksis som jeg bruker utstrakt. Typisk når en student skriver et spørsmål i et diskusjonsforum, så i stedet for å bare trykke på svar, så velger jeg å spille inn en video. Det høres kanskje i utgangspunktet mer avansert ut, men nå skal jeg komme med et par salgsargumenter til deg i hvorfor du bør ta i bruk denne praksisen du også. For det første, vi mennesker, vi snakker raskere enn det vi skriver. Så i gjennomsnitt så snakker de fleste av oss 3-4 ganger raskere enn hva vi skriver. Så da kan du enten gjøre unna veiledningen på 3 ganger så rask tid, eller du kan gi 3 ganger så mye veiledning på den samme tiden som er tilgjengelig i forhold til veiledning av denne enkelte studenten. Og så ser jeg som underviser i veldig store klasser at studentene de føler at de får et personlig forhold til meg. For delvis så møter de meg i videoene som det undervises i. Og det oppleves også ganske så personlig når jeg er inne og viser ansikt, flagger sak og svarer på deres spørsmål. Så det skaper en tettere læringsrelasjon som jeg tror er veldig fornuftig i forhold til læring mellom meg og studentene mine. Hos meg så er det litt absurd egentlig, fordi at jeg underviser kurs med mange hundre studenter. Og i utgangspunktet så møter jeg aldri noen av de. Men likevel så klarer vi å oppnå og holde den litt tettere, nære kontakten, fordi at jeg konsekvent svarer med video i diskusjonsforum. Personlig så startet jeg med det fordi at jeg er dyslektiker og uttrykker meg mye bedre og raskere og kvalitativt bedre når jeg bruker video. Men jeg føler også at jeg sparer tid og har fått veldig god tilbakemelding fra studentene mine. La oss titte litt ut hvordan dette ser ut i praksis. Her har vi et diskusjonsforum der det typ kommer inn spørsmål, og jeg går inn og svarer studentene med å spille inn en videofil. Skal vi gå litt lengre nedover her, så ser vi at jeg praktiserer det ganske så ofte, at jeg går inn, får spørsmål av studentene, og så spiller jeg inn en videofil. Det er faktisk enklere enn du tror. I de fleste programmer så kan du som regel laste opp en videofil. Jeg bruker Canva, så la oss titte hvilke muligheter vi har her. Hvis jeg skulle svart på et spørsmål, så har jeg muligheter her på å gå inn og så trykke på å dra inn en videofil som jeg har spilt inn lokalt på datamaskinen min, som jeg for eksempel laster opp. Men jeg har også muligheten til å spille inn en video her og nå, og da er jeg heldig som har tilgang til Canvas. Da går jeg inn her, så velger jeg last opp, spill inn video, og så går jeg her på registrering, og da får jeg fram en video. Jeg må passe på at jeg har valgt riktig webkamera og riktig mikrofon. Det ser jeg med dette lydutslaget som du ser med blå strek under bildet av meg nå, og så trykker jeg på start recording. Så tellerne 3, 2, 1. Og på denne måten så gir jeg en videotilbakemelding til mine studenter. Og når jeg trykker som ferdig, trykker jeg på finish. Og så kan jeg godt se på den hvis jeg vil det. Jeg kan, på denne måten så gir jeg en videotilbakemelding. Jeg kan hoppe rundt inn. Er jeg fornøyd, så trykker jeg på save. Og det er ytterst sjelden jeg gjør dette flere ganger. Så settes denne videoen inn i diskusjonsforumet som svar på spørsmålet. Jeg venter som regel ikke på at denne her får gjort seg ferdig, for nå rendres den, og så trykker jeg rett og slett på publiser. Og nå er det sånn at det vil ta 5-10 minutter før denne er klar, ofte for studenten å se på. Men når den jobben er gjort, så er den klar. Og som regel så rekker ikke studenten å gå inn på de 5 minuttene som går fra du har spilt inn videoen til denne er klar. Selvfølgelig så blir det en raskere arbeidsflyt når jeg kan gjøre dette her i diskusjonsforumsverktøyet mitt. Men i og med at kvaliteten er så god og du ikke har tilgang til dette, så kunne det vært en løsning for deg å spilt inn en fil i et videoopptaksprogram og så laste opp videofilen i etterkant.